Bra, Vegard! Ikke lett med gang. Bra! Vi har kommet på banen igjen, på bane 4, på bane 3 er kommet. Han er skummelt. Bra! Du er ivrig på fucking tank, men du har ikke tenkt på navn. Altså, det skal jo utdeles noen premie. Det kan jo være en, det var en stor premie. Det er mange premier. Hvor fart nå? Reserbil, og det er en Arbel, og det er italiensk. Nei! Ojan, baken! Får vi se om jentelaget kan gi mennesker en kamp. Kom igjen nå! Kom igjen, skyt! Opp i fotarmbanen, Sandra! Ta barn! Ja, spring! Henrik, fart! Fart! Fortsatt! Ja, er det bare ganske 3 minutter å komme på banen? Henrik! Press på, press på! Sandra, hjelpe! Det er bra, Henrik. Og skåring sikkert for Røsien bort på bane 3, ikke? Det er bane 4. Lyden, Sondre. Han er sikre for Sondre. Det er bort, da. Kom igjen nå. Fra på siden, Henrik. Henrik! Ja! Å, skyt! Ta ball! Andre, ja. 3, 4 og 5 må gjøre seg klar. Stenger din, Henrik. Bra. Oppi nå. Fortsett, Vegard. Klokka 12. Det er bra, Sandre. Kjør på. Ikke stå. Nå må vi slitte hjem, altså. Kom igjen, Sandre. Det henger kort. Det står sekretariatet, så vi ser hva det snakker. Ja! Ja! Sondre, da holder du igjen, Sondre. Bra det, Sondre. Presse, presse, presse. Press. Er det dere? Fanne, faen. Og så skårer han med oss igjen. Den her også. Det er bra. Andreas er med her. Skyt! Skyt da! Friarsson kjempet for livet nå for å få utdelinger. Der kom skottet. En gang til. Det er fortsatt 20 sekunder. Ball, ball! Skyt! Blokker.